Uværet herjet igjen over jordene og ga åsen i bakgrunnen et spøkelsesskjær. Trærne svaiet faretruende under den gråsvarte himmelen. Men folk brydde seg ikke om uværet. Det var det som skulle skje foran dem, som opptok dem. De stuet seg sammen og talte lavt seg imellom. De er som gribber, tenkte hun. Tårene rant, redselen boret seg inn i henne. Snart skulle hun dø. Skarprettere skulle be henne legge hodet på blokken, og han skulle hogge i henne. Hun kikket ut over folkemengden igjen. Mange lo. Noen spyttet foran bena hennes. Vinden blåste så hår og kjolen løftet seg på kvinnene. Hun så i øynene deres at de gledet seg til det som ventet. De så frem til at hodet hennes skulle falle foran føttene deres, at blodet skulle pumpe ut av kroppen hennes og renne utover den våte bakken. Mennene stirret på henne som om de var rovdyr, som ventet på byttet sitt, som om de ville krafse henne til seg og rive henne i filler. Skarpretteren gjorde tegn til at hun skulle tre frem, og et bind ble bundet foran øynene hennes. «Jeg vil ikke dø», tryglet hun. Nå hørte hun ropene fra bygdefolket. «Barnemordersken skal dø. La henne dø nå. Hva venter du på?» Hun gav henne hodet, ropte igjen og lo høyt. Elisabeth skalv så hun ristet da hun bøyde seg ned og la hodet på blokken. Så føltes det som om kroppen ble bedøvet. Gråten stilnet litt etter litt. Hun ga seg over til det som skulle skje. Det var ingen vei tilbake. Livet var over. Hun skulle dø for noe hun ikke hadde gjort. Mannen hun kjente så godt hadde sveket henne. Hun visste at han sto foran henne og ventet på at straffen skulle fullbyrdes. Han var ond. Han nøt å se henne lide. Angsten blusset seg opp i henne. Hun elsket. Tankene svant hen i det hun hørte de hatske ordene fra folkemengden. Hogg av henne hodet. Elisabeth holdt pusten. Hun ventet på at øksen skulle falle. Skille hodet hennes fra kroppen. Bare la det gå fort, sa hun inni seg. La det gå fort, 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 fort. I et glimt kjente hun en lengsel etter det hun hadde skapt i kjærlighet. Morshjertet hadde banket hardt, og hun hadde vært så lykkelig. Hun så mannen hun elsket for seg. Mannen hun aldri skulle møte igjen. Han som var alt for henne. Han som var, han som. Hun stønnet av redsel, og det føltes som om hjertet stanset av frykt. Så ble det helt stille i forsamlingen. Det var nå det skulle skje. Det var nå. Øksen boret seg inn i nakken hennes. Det siste hun hørte før døden innhentet henne, var gispet fra tilskuerne.